Hvorfor blander en stortingsrepresentant seg opp i et tariffoppgjør, når et tariffoppgjør er noe som er mellom partene i arbeidslivet? Det er fordi at i Norge har vi noe som heter tvungen lønnsnemnd. Det vil si at hvis det blir fare for liv og helse i en streik slash konflikt, så griper regjeringen inn og stopper streiken med det som heter tvungen lønnsnemnd. Det blir så til et forslag som jeg som stortingsrepresentant må stemme over på i Stortinget. De senere årene har vi flere eksempler på at tvungen lønnsnemnd har blitt brukt på ganske tynt grunnlag. Og det er fordi arbeidsgiver har sagt at det er fare for liv og helse, og regjeringen og Stortinget har da hørt på de. I 2014 ble en streik i vaskeriene stoppet, fordi noen sa det var fare for liv og helse, og streiken ble avsluttet. Etter den streiken så ble Norge klagt inn til ILO av LO Industri og Energi. De fikk medhold. Altså at tvungen lønnsnemnd har blitt brukt på feil grunnlag. For å sikre effektiv streikerett og at lovlig arbeidskamp skal finne sted, så er vi nødt til å gjøre noe med dagens regelverk rundt tvungen lønnsnemnd. Rødt har da fremmet forslag om at det skal være en kontradiksjonsrett for arbeidstaker før man tar beslutningen om tvungen lønnsnemnd. Det betyr at arbeidstakersiden skal også få si sin mening om grunnlaget for at en tvungen lønnsnemnd skal bli tatt før det blir stemt over i Stortinget. Dette var tvungen lønnsnemnd, kort oppsummert.